Bli med den nye Åsted Norge-kommentatoren Jørn Lier Horst på et kriminaleventyr i ondskapens fotspor. Du er William Wisting som har funnet en gammel støvete eske med uløste drap i kjelleren på politistasjonen. Noen av de mest brutale forbrytelsene i norsk kriminalhistorie. Nå starter en febrilsk jakt etter morderen, samtidig som de skyldige forsøker å skjule sine spor. Kjøp Cold Cases direkte gjennom linken under.